Ja, da ønsker jeg velkommen til NUGs månedlige medlemsmøte. Velkommen til dere som i salen, og velkommen til dere som ser det enten på stream eller på TV senere. I dag har vi vært så heldige at vi får besøk av Christian Thon fra Blindeforbundet. Christian har sterkt redusert syn, han kommer til å fortelle litt mer om det selv, regner jeg med. Ja. Men han jobber i Blindeforbundet og hjelper bedrifter og organisasjoner med å med universell utforming. Og jeg regner med at vi skal få litt på topplønn for hvor dårlig jobb vi gjør, og kanskje lære litt om hvordan det kan bli bedre. Så da har ikke jeg noe annet å gjøre enn å ønske velkommen til Christian. Tusen takk. Fin introduksjon. Heter Christian Thon, jobber i Blindeforbundet. Har en stilling som går under IKT-rådgiver. Den innebefatter egentlig veldig mye forskjellig. Jeg bidrar, som nevnt her, med opplæring og ikke opplæring, men rådgivning innen universell utforming for bedrifter og organisasjoner som lurer på hvor bra de gjør det. De ønsker kanskje en status. De ønsker kanskje å snakke med noen som kjenner utfordringen på kroppen hver dag. En annen ting jeg gjør i jobben min er å lære opp medlemmer i smart teknologi. Så jeg har tidligere hatt kurs for å lære eldre mennesker hvordan de tar i bruk en splitter ny iPhone som de har kjøpt. Mange av de har aldri brukt telefonen i utgangspunktet. Begynner å få dårligere syn. Og da kommer jeg inn for å prøve å vise dem noen knep og hvordan de kan lære seg den nye dingsen de har fått. Så driver jeg også med internopplæring av ansatte i datasystemer. Sånne ting. Det som er veldig unikt med min stilling er at jeg får se begge sider av gjerdet. Jeg ser medlemmer og enkeltpersoner som sitter og river seg i håret av dårlige datasystemer og i mange tilfeller ubrukelige systemer. Og så ser jeg da utviklere som også sitter og river seg i håret fordi de skjønner ikke hvor utfordringene er og gjør vi det riktig. Nå bruker vi masse ressurser på dette, men er det noen som får glede av dette? Er det bra? Fordi ingen av oss i utviklingsavdelingen har de utfordringene vi lager funksjonalitet for. Så det er ganske spennende med min jobb, at jeg får se begge sider. Så det er veldig spennende. Jeg kan si litt om meg selv. Jeg er 31 år. Forløpig, altså når dette blir sendt så er jeg sikkert 32, så vi holder oss til 31 i dag. Sterkt svagt synt. Har ca. 2-3% syn. Så når folk sier til meg, å ja, nei, men jeg har minus 10 på det øyet og sånn, så sier jeg, åh, da ser du som en ørn, sier jeg. Og da synes de kanskje ikke så mye syn på seg selv, og tenker at det er ikke så verst likevel. Kanskje man må ta på seg en brille inn i og ned, men det går fint. Så for de fleste så kan man si at, nei, du ser ingenting. Men jeg synes jo selv jeg ser masse, all den tid jeg ikke har opplevd hvordan det er å ha fullt syn. Så jeg navigerer meg rundt, bruker mye smarttelefon for å komme meg gjennom hverdagen. Det mangler ikke på folk som sier at smarttelefonen har vært en revolusjon, men det er noen av oss som mener det litt sterkere og føler det enda mer på kroppen. For før smarttelefonen så var det å bakse rundt med en lupe og kikkert og masse papirbilletter man ikke klarte å skille fra hverandre, så da måtte man fram med lupe eller kikkertene og prøve å se. Og ofte gi fra seg feil billett til konduktør og så videre. Mens nå så ligger jo alt på mobilen, og det har gjort ting veldig mye enklere. Så for min del så er jeg en storbruker av smarttelefonen min, og det har hverken med TikTok eller Instagram å gjøre, men fordi det er et så utrolig godt hjelpemiddel. Og det skal jeg vise dere noen eksempler på etter hvert. Men det som er veldig viktig der universell utforming kommer inn i bildet da, er jo at
Teknologien åpner jo vanvittig mange dører, men den kan også stenge en god del hvis man ikke designer løsningen sin på en god nok måte. Og ja, siden jeg inne på det smarttelefonsporet, så kan vi jo begynne litt der. Måten det her fungerer på, skal vi se om den vil spille på lag, denne HDMI-dingsen. Der funker det. Det her er jo en vanlig iPhone. Måten man bruker den her som blind, for det ganske mange som ikke tror at det er ikke mulig det, for det jo bare en blank glassflate, og så skal man kjenne ting der. Da har man laget et system som gjør at man kan flytte fingeren rundt på skjermen, eller gjøre ulike fingerbevegelser for å få lest opp det som er på skjermen. Så vi kan jo aktivere det som heter VoiceOver på iPhone. Android har noe som heter TalkBack, og Samsung har noe som heter Voice Assistant. Nå er telefonen min såpass giret på skuesa, så nå tror jeg vi skal komme i gang. Skal vi se. 1836. Da sier den, da forteller det meg at nå er jeg på en måte klokkeelementet på skjermen. 1836. Tirsdag 13. september. 1836. Været 15 grader, stort sett overskyet, har vi opp 16 grader, lov 11 grader, handlinger tilgjengelig. Og her har ikke Apple vært flinke nok, fordi at nå sa den high og low. Og med norsk talesyntese så høres det ganske rart ut. 15 grader, stort sett overskyet, har vi opp 16 grader, lov 11 grader. High og 16 grader, så det ganske komisk. Så nå er jeg da, nå er jeg da inne på hjemskjermen min, og her er det jo selvfølgelig mye spennende. Min favoritt er mappa ræl, for jeg slenger alt mulig alt kjafs inni. Men nå, ikke sant, så er det jo mange som ikke skjønner hvordan er det man navigerer. Og det man kan gjøre da, er å ta fingeren rundt på skjermen. Assistant, sosial ruter, dobbelttrykk for å åpne. Innstillinger. Dobbeltrykk for å åpne. Helse. Dobbeltrykk for å åpne. Klokke. 18.37. Dobbeltrykk for å åpne. Y. Dobbeltrykk for å åpne. Så da får man beskjed om hva slags type element man har under fingeren, og hvilken handling man kan gjøre for å komme videre. Du kan dobbeltrykke for å åpne denne appen. Så vi kan jo prøve å åpne rute da, for eksempel. Skal vi se. Klokke 18.38. Helse. Dobbeltrykk for å åpne. Spillmappe. 11 apper. Sosialt mappe. 10 apper. Ruter. Dobbeltrykk for å åpne. Der er vi inn på ruter. Ruter. Kart over området rundt deg. Det er fint å vite. Skal vi se. Kart over området rundt deg. Ja. Nå er vi på kartet. Det som er fint nå er at nå ser jo ikke jeg skjermen. Så i stedet for å på en måte gå over fingeren og lete rundt på hele skjermen, som jo kan ta litt tid og er ikke så veldig brukervennlig, så har man en sånn sveipebevegelse, akkurat som man gjør på Tinder, for å da sveipe videre til neste element. Og da forteller man egentlig i telefonen, vet du hva, jeg vet ikke hvor det neste elementet er, bare ta meg videre til neste element som er logisk på skjermen nå. Så da prøver vi det. Tilbake til forsiden, knapp. Ja, det høres som en god plan. Trykk på det. Tilbake til forsiden. Tilbake til forsiden, tilbake til forsiden, knapp, tilbake til forsiden, knapp, tilbake til forsiden, knapp. Ja, nettopp. Det har ikke de testet godt nok på skjermleser. Så nå er man låst der, da må jeg prøve å måtte trykke litt rundt på skjermen, se om jeg kan få komme meg ut av det hølet jeg har krabba ned i. Kart over området rundt deg. Ja, så skal det vel være et søkefelt på toppen her. Søk, finn reise eller avgangstider. Tekstfelt, dobbeltrykk for å redigere. Her sier den at det er et tekstfelt, jeg kan dobbelttrykke for å redigere, og at det er et søkefelt. Så da kan jeg jo prøve på det, skal vi se. Søk tekstfelt, redigerer, søk innsettingspunkt ved begynnelsen. Bruk rotoren for å få tilgang til feilstavede ord. Får du masse informasjon som er vanskelig å forstå i starten. Vi kan jo prøve å søke på jernbanetorvet da, for eksempel. Stor V, vikstopp stor N. November, stor K, kilo, stor J, stor J. Nå er den satt opp sånn at når jeg finner riktig bokstav og slipper fingeren, så vil den skrive den bokstaven.
På hotell G, Gold T, Tango. Y, Yankee T, R, E, Echo. E, R, Romeo R. Den snakker veldig lyst når den skriver, men det bare for å gi en indikasjon på at det det som skjer. N, November N, B, Bravo. B, F, D, D på S, Sierra A, Alfa A. Sånn, da tipper jeg at vi har kommet oss... Ikke forstyrr. Bilde. Status, linje og blikk. Ikke forstyrr. Bilde. Ja. Status, søk. Tekst, felt. Redigerer. Hjert, fjern tekst. Knapp. Forslag. Overskrift. Jernbanetorget. Oslo. 0,9 kilometer. Stoppested for T-bane. Trikk og buss. Knapp. Og her har du da lagt inn tekstbeskrivelse for alle de ikonene som man ser visuelt. På en dårlig universelt utformet app, så ville man da kanskje fått opp bildefilene som de ikonene var. Så jeg har ofte vært inne på nettsiden og hørt sånn 3789fj.jpeg, som er da bildefiler som det ikonet viser, uten at det har noen navn som forteller meg noen ting. Men det er jernbanetorget vi skal til, så da dobbelttrykker jeg på den. Jernbanetorget, overskrift. Så bra. Planlegger reise, knapp. Og her hører dere elementbruken er riktig markert. Altså en overskrift er markert som overskrift, som forteller meg at men nå, det her er ikke et vanlig tekstelement, nå er jeg på overskriften til appen. Så fint. Så kommer jeg ned til planlegger reise, som er en knapp. Det er fint, for da vet jeg at da kan jeg trykke på den knappen. Så da prøver jeg det. Planlegger reise. Fra posisjonen din, knapp. Ja, det høres greit ut. Til jernbanetorget, knapp. Ja. Dobbeltrykk for å endre sluttpunkt. Ja, men det høres fint ut. Nei, jeg ønsker ikke å dobbeltrykke for å endre sluttpunkt. Det går fint. Med sykkel, 5 minutter. Raskeste alternativ, knapp. Dobbeltrykk for å vise detaljer. Ja. Med buss, 18. 47 til 18. 53. Opprinnelig 18. 45 til 18. 51. Reisetid 6 minutter. Gå i mindre enn 1 minutt. Ta buss 37, knapp. Dobbeltrykk for å vise detaljer. Med buss, 18. 54 til 19. Opprinnelig 18. 53 til 18. 59. Reisetid 6 minutter. Gå i mindre enn 1 minutt. Ta buss 37, knapp. Dobbeltrykk for å vise detaljer. Her er det litt forsinkelser på bussen i Oslo. Men da, her har dere en idé da, om hvordan man som blind kan navigere på en smarttelefon. Yes. Så det er ganske spennende, synes jeg, og det var noe som virkelig var revolusjonerende når det kom. Altså, da gjorde Apple et veldig godt stykke arbeid. Vi kan jo... Spørsmål? Ja, absolutt. Du hadde en eldre app. Hvordan har den vært i forhold til den nye? Nedbommet skjerm. Den eldre appen synes jeg var veldig bra. Den nye fikk kritikk for å ha en del feil og mangler i starten. Som dere har sett så er det jo noe. Det er jo ikke perfekt og det er ikke ferdig. Men jeg synes det begynner å komme seg. Jo, men den nye appen har jo vært sånn at den fordelen å søke på stoppested hvor du skal, ikke startstedet. Ja, ikke sant? Det går jo mer på, hva skal jeg si, det er jo et brukervennlighetsspørsmål og ikke et trengelighetsspørsmål. Jo, men det blir jo da vanskeligere for deg å søke også, blir det ikke det? Eller? Ja, altså, når jeg vet at det er sånn appen fungerer, så går det jo greit. Men det, i starten så er det jo uvant. Okay. Men det tror jeg det er for alle, om du har fullt syn eller er svaksyn, sånn som meg. Hvordan er den der i forhold til en tur da? En tur har jeg ikke testet på en stund. Okay. Det er veldig skummelt å uttale seg om apper, for plutselig så har de gjort en oppdatering, og plutselig så... Det er noe vi har vurdert i Blindeforbundet, fordi at vi har jo lyst til å gi de som ikke gjør jobben sin kritikk, og vi har lyst til å rose de som gjør det bra. Okay. Men så vet man at over natta, så denne smidige utviklingen som alle er så glad i, så kan man breake en app. Og jeg har vært borte i scenarioer hvor man over natten har mistet tilgangen til en app, fordi at appen har byttet, det blir litt teknisk, men et rammeverk eller noe annet som appen kjører på, som da ikke er tilgjengelig med voiceover da, som vist her. Så jeg var en gang hos
hos noen hvor kommentaren Nei, du, du kan gå inn og bestille mat, for du har ikke oppdatert appen enda. Også motsatt. Så det veldig skummelt av Blindeforbundet å komme med flengende kritikk, og så kommer det en oppdatering samme dagen som fikser det. Så det litt sånn, da må vi legge mye ressurser i akkurat det da. Og fremheve gode apper og gi de dårlige litt tynn. Men ja, hvis dere har spørsmål og sånn, så er det bare å rope ut, jeg ser ingen hender. Så det er et godt eksempel her. Følg det. Jeg ble spurt om å teste en nettside, så det kan vi gjøre. Ruter, dobbeltrykk Safari. Dobbeltrykk for å åpne. Safari, Nug. Her har vi da Nug sin nettside. Som jeg veldig spent på, hvilket godt arbeid som er lagt ned i universell utfordring her. Så da får vi se da hva vi får av informasjon. Første siden, lenke. Det er bra. Nyheter, lenke. Venstre hakeparentes. Det var en godt element. Hva gjør man med et venstre hakeparentes? Skal man trykke på det? Skal man dra i det? Skal man gjøre det litt lengre? Jeg vet ikke. Vi får gå litt videre. RSS-lenke. RSS, ja. Nettopp, ja. Høyre hakeparentes. Ja, nydelig. Jeg Bli medlem. Lenke. Ja. Kontakt. Lenke. Informasjon. Lenke. Kalender. Lenke. Detekter. Lenke. Dokumenter. Lenke. Styredokumenter, lenke. Læringlister, lenke. Wiki, lenke. UM-brosjyre, lenke. UM-brosjyre, lenke. Ja. Kart, lenke. Ja. UM-imedia, lenke. Planeten UG, lenke. Mapit, lenke. Fiks gata mi, lenke. Mimes brønn, lenke. Siste endret 2022.09.0618. 43. Webmaster Alfa Krøn UM nå, lenke. Ok. Hva skjer? Vet ikke. 13.9. Hobbykveld, lenke. Stopp. Bidra, ja. Hobbykveld, lenke. Bare sånn, siden vi jo litt her engasjert der. 13.9 er jo da selvfølgelig 13. september. Ja. Men det skjønte du kanskje, men hvordan kunne vi gjort det bedre og... Gitt mer informasjon der? Nei, man kunne for eksempel lagt på et prefiks så at talen sier dato, for eksempel. For jeg tror at de fleste skjermleserbrukere er veldig vant til at datoer kanskje ikke alltid leses opp på den ideelle måten. Men, nedrommet skjerm? Jeg synes ikke det er noe problem at den sier 13.9. Eller 13.09 da, som det sa i sted. 13.9 tror jeg den sa. Ja. 13.9? Ja, nettopp. Så det kan jo være på en måte paragrafer i en vedtekt, eller på en måte altså, type sånne ting, så det hadde vært fint å spesifisere det med en dato. Det er sant. Hobbykveld, lenke. Mm-hmm. Bitraff, Brenneriveien 9-0182, Oslo, Norway. 15.9. Anvisning, Gulede Thor, lenke. Bitraff, Brenneriveien 9-0182, Oslo, Nord 15.9, Minebunad, lenke. Bitraff, Brenneriveien 9-0115.9, Byggekveld, lenke. Brenneriveien 9, Brenneri 16.9, Formlapsresin, Printerintro. Bitraff, Brenneriveien 17.9, Saturday Is, Hakkerdag, lenke. Her er det mye forskjellig. Hakkeriet, Hausmann 18.9, Armor Workshop, lenke. Bitraff, Brenneriveien 20.9, Hobbykveld, lenke. Bitraff, Brenneri 22.9. Anvisning, Gulede Thor, lenke. Bitraff, Brenneri Veien 9, 0, Usenix, Skilletek, av distributed system, is one, in which the filer of a computer, you didn't even know existed, can you know? Boom, der vet du. Der har du den. Er det noen som, ja, er det noen som tar den på rams uten å se skjermen? Spanderer jeg en pizza. Her kan man jo markere språket som engelsk,
Og det en del skjermlesere og operativsystem gjør da, å si dette med engelsk tale, som gjør det en del mer behagelig å høre på. En annen ting som kan, kunne vært gjort her, å bruke overskrifter. Fordi at da kunne man lettere hoppe mellom, mellom elementene, uten å... For nå er det jo sånn at hvert sveip, først kommer du til dato, så kommer du til overskrift, og så kommer du til adresse. Så kommer dato, så kommer overskrift, så kommer adresse. Det blir på en måte veldig mange steg for å komme seg gjennom en liste. I stedet for å enten slå sammen et par av elementene, eller bruke overskrifter sånn at man kan hoppe mellom de ulike overskriftene da, på siden. Vi kan se om vi finner noe mer snacks her. Leslie Lamport. Av distributed system i svar, Leslie Lamport. Skilletegn, nedbundet. Kan du si da at det du akkurat leste, det var et tilfeldig sitat som var hentet ned, og det var navnet, men igjen, så at jeg skulle sitte her og måtte hjelpe til å si det, det jo meningsløst. Så jeg spør deg, hva kunne du gjort bedre? Det det jeg nevnte i sted med å markere at dette et annet språk. For da ville talesyntesen lest opp på engelsk. Og det språkdelen av det, så kunne man lagt inn et element som gir meg konteksten. Nedbundet selv. Sitat fra bruker, eller sitat fra skaper, eller altså, hvem noe enn sitatet kommer fra, da. Om det en sånn type folk, så handler det om å kunne gi en kontekst basert på ordet, da, som man da... vise visuelt også. Jeg tror man kan tenke litt sånn når man jobber med universell utforming og skal formidle kontekst og informasjon, så er det litt sånn, ok, hvis du snakker med noen på telefon som ute og går tur og ikke kan sjekke en nettside, hvordan ville du da forklart nettsiden? Det er en sånn fint tankeeksperiment for å begynne å sette i gang. Ville du forklart absolutt alle bilder? Ville du forklart de bildene som var relevante? Vi skal jo komme inn på standarder og sånne type ting etterpå. Men det er jo en konsensus om at man... altså bilder som er dekorative, som bare er til pynt, de kan skjules for skjermleser, for de har ikke så mye verdi. Sånn som dette skilletegnet, for eksempel. Det har ikke jeg så mye glede av. Mens bilder som faktisk gir noe ekstra verdi til siden og til brukeren, der må man ha en bildetekst. Debian, nu-linux, lenke, bilde. Apache, lenke, bilde. Norwegian Unix User Group, overskriftsnivå 1. Very good, yes. Kommende nuvega arrangementer, overskriftsnivå 3, lenke, venstre hakeparentes. Kommende nuvega arrangementer, overskriftsnivå 3, lenke. Det var en overskrift, vet du. Så bra. Norwegian Unix User Group, overskriftsnivå 1. Kommende nuvega arrangementer, overskriftsnivå 3, lenke. Venstre hakeparentes, overskriftsnivå 3. Nettopp. For da det et helt overskriftselement. Så hvis jeg hadde bedt skjermleseren nå å bla i overskriftene på siden, så hadde jeg kommet til en isolert overskrift som heter venstre hakeparentes. Og ja, den kanskje ikke fullt så spennende. ja, hvis det noe spesifikk, hva skal jeg si, funksjonalitet på siden dere er nysgjerrig på, så bare si fra, men... Jeg er kanskje mer spent på hvordan, jeg kan ikke løpe til deg hver gang for å finne ut hvordan ting ser ut, men hva vil du anbefale oss å gjøre for å... Ja, en funksjonal som på samme nivå som han var inne da. Hva sa du? At det Vi har en IDIM som holder det i Grimstad. Ja. Så hvis man vil at han skal gå over siden, så bruker han Braille og... Det hjelper ikke alle de andre som hører på dette foredraget som gjerne også har lyst til å skjønne hvordan de skal få... Absolutt. Vi kan ta litt om det.
Men det bør kanskje nevnes at når du sier at firkantparentesene er et eget overskriftselement, så er det jo ikke det. Hardt sammen fra til og med, fra og med kommende nyarrangement, til og med IKAL og firkantparentes, er i samme H3-felt. Så det er nettleser som har valgt å dele det opp i tre forskjellige eller fire forskjellige biter, fordi det er lenker innimellom her. Ja, nettopp. Så da deler den opp per linke. Ja. Fordi at den er ikke helt sikker på om lenkene fører ulikt sted. Så da må man gi brukeren muligheten til å velge venstre hakepartes-linka i stedet for kommende nyarrangement-linker. Mm. Men hvis du har adgang til din iPhone, der kan du tjekke selv med VoiceOver på, fordi funksjonaliteten er i hvert iPhone. Mm. Så det er mulig å tjekke selv med iPhone, men jeg vet ikke hvis det er noen gratis eller libre løsning hvor man kan tjekke en webside. Mm. Vi kan ta litt løsninger. Ok, du har en nettside, eller en app, eller en tjeneste for den del, som du ønsker å teste. Alle operativsystemer, alle de største operativsystemene, har en innebygd skjermleser. På Mac så har de VoiceOver, sånn som på iPhone. Windows skjermleser har begynt å bli veldig, veldig bra. Du har også NVDA, som du kan laste ned, som er gratis til PC. Og jeg har også hørt at det er et par å få tak i på Linux. Jeg har ikke testet de, så jeg er litt usikker på hva de heter og hvor godt de fungerer. Men det skal være mulig å få testet en nettside si på ulike plattformer og løsninger. Så tror jeg man skal ikke være så redd for å prøve seg litt fram. Fordi at jeg snakker med mange utviklere, designere og prosjektledere som sier at ja, men vi klarer ikke å bruke dette på et nivå som du gjør. Så sier jeg at nei, det gjør du ikke. Det skjønner jeg. Men det gjør ikke Randi på 80 heller. Hun er også helt ny til det her. Hun skal kanskje inn og bruke nettbanken din, som du designer, holder vi like hver dag. Så det er kanskje ikke så dumt å ha noen som er helt ferske på å navigere rundt med skjermleser, som tester nettbanken. Fordi at man skal designe for så utrolig mange mennesker, og man skal også designe for folk da med ulike funksjonsnedsettelser. Så jeg tror at det viktigste er å rett og slett være bevisst. Altså jeg tror bevissthet er halve jobben her. Rett og slett fordi at når jeg snakker med firmaer og organisasjoner, så er det veldig, veldig, veldig få som sier ja, nei, vi har tenkt masse på universell utforming, men det har ikke vi kapasitet til. Så beklager det altså. Som regel så er det, oi, wow, det har ikke vi tenkt på. Her må vi ta en gjennomgang, og oi, shit, det der, og sånn, oi, hvordan funker det systemet, og hvordan blir det lest opp? Jeg holdt et foredrag for et stort firma, som var helt nye på det her, og hadde ikke tenkt på at det satt blinde brukere rundt og brukte systemet deres hver dag. Og det der kakofoniet av alle som skulle sette på voiceover på slutten av foredraget og sitte og teste ting, var nydelig å høre på. Så bare det å, altså hvis du ser på det her, og kanskje ikke engang jobber innenfor IT eller teknologi, men kjenner noen som lager et system, eller vet at det er noen systemer dere bruker på jobb, bare spør. Fungerer det her for blinde? Vil en blind person kunne bruke dette, eller kommer man seg gjennom hele siden bare ved å bruke tabulatortasten? Hvis man har Parkinson for eksempel og sliter mye med skjelving, så vil bruk av mus være veldig, veldig utfordrende. Så det å teste at løsningen er fullt mulig å betjene med bare tastatur alene, er kjempeviktig. Og så tror jeg det er veldig viktig å huske på når man begynner å se at det her skal brukes litt ressurser på, så er det at universell utforming koster ikke så mye hvis det tas med fra start. Vi har sett noen beregninger fra bransjeorganisasjoner som gjør at dette koster enorme summer å gjøre ting universelt utformet. Men da må de ha tatt utgangspunkt i at her skal vi lage løsningen, altså fiks ferdig. Og alt skal være på stell, og så skal vi begynne å klatte på universell utforming oppå det. Da blir det dyrt.
Det er litt verre å få bytte av grunnmuren etter at du har satt opp hele bygget, i stedet for å bare lage en god nok grunnmur fra start. Men hvis du vil ha en fin rapport, så får du jo det. Rambøl fikk jo på oppdrag fra Markplatt forklart hvor dyrt det var å konvertere fra ODF til ODF. De skulle ha brukt 10 minutter per dokument, pluss å konvertere fra DocX til ODF og tilbake. Og det er klart, det er dyrt. Absolutt. Kan jeg stille et spørsmål? Klart det. Jeg husker vi for, det nå må være 14 år siden og sånt, at vi jobbet intenst med å påvirke, ja da gjennom selvfølgelig NUG og et prosjekt som heter Skolelinux og Debian, og prøve å få til en snakkebuss, kaller det det. I Linux så er det en sånn debus-mekanisme som sender ganske mye informasjon mellom forskjellige apper, som gjør at du kan klippe og lime sammen, du kan gjøre andre ting. Og den kan du også bruke da til at når du får et tekstelement som du nå fikk opplest da, for flere av, så kan det sendes gjennom Debus, og så kan du få ut en snakkefunksjon, da, kall det det, ja. Eller en lesefunksjon med leselist. Mm. Og vi holdt noe voldsomt på, jeg tror vi hadde dratt inn Firefox, og vi dro inn alt vi kunne snakke om, mens vi holdt på, for det vi ønsket da, at vi hadde et API, så når du da hadde disse overskriftene du nevner, eller tekstelementene, så blir de da sånn at når du velger å tabbe over dem, ja, så får du lest opp. Og så får du et alternativ med å trykke og sånn. Og nå kommer spørsmålet. Hvordan har de hatt noen av disse PC-systemene da, og andre systemer? Hva føler du kvaliteten er? Har det festet seg noe av dette i det, eller hvordan ligger det an? Tenker du da på skjermleseren som skal lese opp innholdet? Riktig. Og hvordan den er? Ja. Jeg synes nivået er veldig bra. Nå har ikke jeg testet Linux-variantene, som sagt. Men det er absolutt på blokka. Men alle de andre systemene jeg har prøvd har utviklet seg fra år til år, og det gjøres stadig forbedringer. Så jeg tror at det er en viktig jobb dere gjorde, og om ikke annet for bevisstheten. Så ja, det er litt det man kan gjøre selv. Så skal man jo ikke underslå at innimellom så trenger man å få testet det skikkelig av noen som bruker dette her. Da kan man jo utføre såkalte brukertester. Det er jo også en stor del av utviklingsløpet, hvor man da får inn brukere med ulik perspektiv, ulike funksjonsnedsettelser kanskje, og får ikke testet løsningen, få tilbakemeldinger på at det funket ikke. Da er det sånn at man kan kontakte oss, så har vi en base med personer vi kan henvende oss til. Per nå så er den rigget sånn at man har en Facebook-gruppe, så vi er ikke på en måte garantert at vi får noen svar. Det er ikke en hemmelighet at det er veldig mange som har lyst til å få testet ting, og kanskje ikke så mange som har overskudd i hverdagen til å faktisk gjøre det. Så da anbefaler vi at man gir en kompensasjon da, på et gavekort på enten 500 eller 750, eller en liten påskjønnelse på at man faktisk bruker en ettermiddag på å teste en løsning. For det man da ser er at det er alltid noe man ikke har fått med seg selv. Jeg tenker hvis utviklerne sitter og tester litt selv med skjermleser, som vi snakket om i sted, og prøver å tabbe seg gjennom brukertabulatortasten og gå gjennom hele siden med bare tastaturet, så vil man fange opp en god del. Og så er det, har de som bruker det veldig mange timer hver eneste dag, har jo naturlig nok noen forslag til hvordan man, det var litt ulogisk at den menyen lå der, kunne ikke den lugget ned i bunnen på siden der man kommer til når man trykker på den, eller altså komme med veldig konkrete tilbakemeldinger da, på hvordan man kan løse ting. Så er det noen systemer som er verre enn andre da? Hva legger du i systemer? Ja, alt mulig. TV, smart, dingser. Jeg vet Telenor har blitt anvendt system hvor teksten ellers ble mindre og mindre. Ja. Hvor jeg sendte en medpost til dere og en her med andre organisasjoner, men jeg fikk ikke noe svar fra noen av dem da. Nei, nettopp.
Hvordan, om da, hva dere syns om sånne ting, da, om i mat? Nei, vi ønsker jo at ting skal være universellt utformet. Det vil si følge standarden som er i lovverket. Det er jo sånn at hvis du har en tjeneste som henvender seg mot offentligheten, så er du pålagt å universellt utforme den. Og da er det krav til alt fra skriftstørrelse til at alt skal være mulig å nå uten syn og uten alt for mye bevegelse og den type ting. Men ja, hva er verst, ja? Det er jo gjerne type hvite varer og andre på en måte små apparater med touchskjermer. For det er klart at de er såpass små at å implementere en skjermleser i de kan jo være ganske krevende. Okay. Så da ender man gjerne opp med en touchskjerm som ikke lager noe lyd og ikke sier ifra hva man gjør. Så det er jo ganske problematisk. Så da er det jo mange som sverger til knapper og ting man kan føle seg fram på, da. Og igjen tilbake til det med testing. Vi har noen eksempler som demonstrerer at her har det ikke vært en eneste synsomme person med i et testpanel. Det var jeg velger å se komisk på det, tragikomisk, fordi ja, hva skal man gjøre? Det var altså en heis i et bygg som hadde da et med sånne kapasitive knapper som heter, altså det er ikke en touchskjerm, men det er på en måte helt flate knapper som du bare berører for å trykke på. Et helt panel med det. Så du ante jo ikke hva du trykket på. Men hei, vi må jo universelt utforme det. Så alle knappene hadde da punktskrift. Så man kunne kjenne hvilken etasje, eller hva det sto på knappen. Så er det ingen av de som har innsett at for å komme fram til riktig knapp, så må du kanskje ta på en god del av de andre etasjene. Så du får da en god sightseeing-tur opp og ned i etasjene, for du kanskje da ender på riktig etasje. Og hvis dere lurte, nei, heisen hadde ikke talt opp, så du ante ikke når du var fremme. Så har dere noen kontakt med sånne heismontører og sånne heiseskaper med noe til sånne ting, eller? Ja, kjekker dere på meg, men hva? Nei, vi prøver jo å nå ut bredt. Det er klart det er såpass mye som ikke er universellt utformet, at vi har ikke tatt for oss alle produkttyper og alt. Nei, sånt enda. Fordi de sånne store heisfirmaer setter jo opp en god del heiser, liksom. Ja. Så det blir jo en sånn bunngreie som de satt opp, da. Helt klart. Igjen så er det jo krav til bygg. Så hvis de på en måte bare hadde fulgt kravene for universell utforming, så hadde ting vært mye bedre. Ok. Så det er ofte det vi gjør, å henvise til krav. Her har ikke dere fulgt kravene som trengs. Men det er jo også de fysiske rom. Nå går vi litt vekk fra scope, men i det fysiske rom så har det jo også blitt satt opp bygg hvor man har sånne ledelinjer i gulvet. Jeg vet ikke om dere har sett det på Oslo S eller andre steder, hvor det er sånne taktile lister i gulvet bortover, som da gjør det enklere å finne veien når man er stokkbruker, for eksempel, for da kan man følge den lista bortover med stokken. Så har det vært en del nybygg hvor disse listene har ført rett inn i en stolpe og sånn. Og av de som da har satt det, tenkte at det var noe type design eller noe type kunst. Så det var ikke så nøye hvor de gikk, det skulle bare gå liksom tilfeldig rundt på gulvet. Mens de strekene er jo designet for å gå til altså de viktigste punktene i bygget. Altså en til resepsjon, en til toaletter og en til heis, for eksempel i et hotell, da. Sånn at, for du kan jo ikke ha 16 valg når du kommer inn heller, på en måte. Altså det må være litt logisk. Men det viser at vi mangler forståelse. Oslo S var ganske fantastisk. Der kom jeg gående ned rulletrappen. Og der kommer det en som følger listene. Jeg er førstemann ned rulletrappen, men her med mennesker bak meg. Det eneste valget jeg har for å ikke gå rett på en som følger helt på listen, det er å stoppe og blokkere hele rulletrappen. Ja, det er topp. Så, altså det er
det hvert fall det jeg ser veldig tydelig i min jobb, at bare det å bevisstgjøre er mye av oppgaven her, og å ta det med fra start, for hvis du, det du starter et prosjekt, er bevisst å ha med det at altså, det her skal universelt utformes, det skal gjøres tilgjengelig for alle, så er det mye mindre jobb i etterkant. Og ja, jeg har vært på brukertester fredag ettermiddag med produkter og tjenester som har blitt kommunisert til meg at ja, nei, vi tenker å slippe det til uka, så vi skal bare ta en rask sjekk med dere. Og så kommer man ikke til innloggingsskjermen engang, eller altså, tjenesten er helt sammenbrutt med skjermleser. Så det er jo veldig, veldig synd at man tror at man kan klatte det på da, i etterkant. Skal vi bare se hvor mye tid vi har igjen. Var det 50 minutter, eller var det en time? Vi har en time. En time. Ja. Nei, for det som er det man kan tenke på da, altså hvis man ønsker råd og tips om det her, så skal jeg gi dere en veldig god nettside. Det er uutilsynet.no. Det er da driftet av Digitaliseringsdirektoratet, som er en munnfull å si, men heller husk uutilsynet.no. De har listet opp alle gjeldende lover og regler som gjelder rundt universell utforming. Og det er den, kall det kjedelige delen av det. Den morsomme delen av det er at jeg har også løsningsforslag. Ok, vi ønsker å sette opp en løsning som har flere menyer. Ok, hvordan løser vi det? Så har du da masse løsningsforslag til hvordan man kan håndtere ulike farger, og hvor stor teksten skal være, sånne type ting. Vi snakket litt om før foredraget her, når man er fargeblind, så er det jo veldig dumt at farge er eneste markør for noe. Det opplever man kanskje oftest i barneapper og lignende, men sånn, trykk på den grønne knappen for å fortsette. Og så er det på en måte en ja eller nei, eller på en måte det er ikke noe annen tekst som indikerer. Kanskje en knapp har en smiley, og en annen knapp har en annen smiley, på en måte. Så det er jo en klassisk sånn greie, at du må ha flere indikatorer som kan informere da, folk som mangler en sans. Og det som er veldig moro å gjøre folk bevisst på, er nettopp det med ok, universell utforming. Vi skal hjelpe de funksjonshemmede, disse stakkars menneskene. Men hvis du tenker over det, så har alle i løpet av et liv vært funksjonshemma en eller annen gang. Om det er å ha skadet seg sånn at man må gå på krykker, og derfor satt veldig pris på den heisen på kjøpesenteret eller rulletrappa, eller om det er å ha veldig sterk sol inn på mobilskjermen sin, så man er veldig takknemlig for at den appen man bruker har god nok kontrast, sånne type ting. Det er veldig lett å glemme. Og man kan også altså begrensninger, lover og regler, det blir ofte litt kjedelig. Så en designer vil jo kanskje tenke at men er det virkelig nødvendig med så store knapper? På en måte, det ser jo stygt ut, og man må jo klare å treffe en litt mindre knapp. Og på en måte tenke at den delen av befolkningen som har reelle problemer med det, ikke er stor nok til at vi skal lage et i hermetegn dårlig design da, av den grunn. Så tenker jeg at men er vi ikke stadig vekk i situasjoner hvor vi skjelver litt på hånda? Hvis du løper til bussen og har glemt å bestille billett, ser du bussen kommer til gata, så må du kanskje kontrollere på bussen også, så du må ha billett når du går på. Da skjelver vi litt på hånda når vi løper. Så det er veldig viktig da å ha store nok knapper og gjøre ting tilgjengelige for alle da. Jeg synes man drar litt langt av rett og slett fordommer den siden som skal formidle informasjon, og man har liksom gått for en løsning for å vise fire og fire ord her, slenge en
på siden der man kunne få den tekst man kunne lese i et strekk i stedet for å måtte blase ned over i evighet for hva som gjør det her, hva som du prøver å formidle. Så, ja, hva slags, du kan nevne navn kanskje, men hva slags type bedrifter og organisasjoner er det? Nei, det er jo typisk norske mediebedrifter med flotte, fine, moderne websider der de har liksom multimedialt innhold som de er veldig stolte av, jeg tror. Det er ja. Håpløst å lese de her artiklene. De der typiske langlesningsartiklene med store bilder, og så er det et bitterlite sitat med noen få ord, og så må man scrolle en halv evighet, og så ja. Kommer det noen ord til. Mm. Eller sånn en webside du skal gjøre et eller annet for oversikt, og så får du liksom bare fire elementer, og hele skjermen din er fullt av kvitt og ingenting. Jeg er sikker på det, nå er en adblocker da, som tar bort alle disse hvite stedene, så er det... Nei, det var websiden, det er liksom, okay. Som begrenser seg til kjempedigre. De har satset på en mobilskjerm som standard oppløsninger, og så har de liksom fylt en mobilskjerm med det som sannsynligvis ser flott ut på mobilskjerm. Min stasjonærskjerm ser helt fælt ut. Ja. Det er en annen form for tilgjengelighet, ikke sant? Hvorfor designet siden de bare får én type skjerm? Når du kommer med din stasjonærskjerm, så ser det grusomt ut. Mm. Det er jo mye bedre da å sørge for at nettsiden din ser bra ut, uansett hvilken skjerm du bruker. Så det er jo på en måte noe av filosofien her, da. At du designer ikke for noe, og du lager ikke særløsninger. Det er et spørsmål jeg ofte får fremdeles for. Det er, ja, nei, for vi har ikke laget så mye ekstra funksjonalitet for de blinde enda. Nei. Men det trenger dere heller ikke, altså, bare lag en løsning som følger altså, god semantikk og har lovkravet i bånd, så er ikke det noe problem. Det var jo altså, en tid veldig populært å skulle lage sånne attpåklatt løsninger med blind.domene.no, for eksempel. Og det er jo topp det, god stemning, woo, det funker for blinde, yes! Og så går det et halvår, og så gjør vi noen oppdateringer på hovedsiden, og flytter litt på arkitekturen bak der, og begynner å leke litt med servere, og holde på. Og så glemmer vi å oppdatere den versjonen for de blinde, så den funker ikke. Og det er ikke så mange av oss at vi klarer ikke å lage en klagestorm, på en måte. Så da blir det sånn, ja nei, vi må få sett på det enda. Helt til løsningen er så og så ubrukelig, fordi ingenting stemmer lenger. Så derfor så, ha en løsning, og gjør den veldig, veldig bra. Det er veldig viktig. Jeg kan si noe, kanskje? Ja, kjør på! Fordi det du sier nå er ganske interessant, fordi at folk tror så veldig på at du skal ha en løsning på hver brukergruppe. Mm. Og så tenker en del firmaer at ja, men vi må segmentere og holde på. Men det ender med det du sier, at du løper ifra den du skulle, eller påberoper deg å hjelpe. Det er nummer én. Ja. Og to, du blir så avansert. Jeg skulle jo nå inn på svenske sider, jeg er litt overivrig og følger med på politikk, så jeg skulle vite det svenske valgresultatet. Ja, og fant jo ikke engang opptillingsresultatene. Det bare forsvant i en haug av banner og alt mulig i Sverige, og jeg var jo bare interessert å se litt grafer og bare få et blikk på det, ikke sant? Så du i hvert fall kan forstå kontekst. Ja. Og da tenker jeg at dette må jo være egentlig å løpe vekk fra hovedbudskapet til de som ønsker å formidle noe. Det må jo ikke være, det du egentlig sier, jeg kjører den analysen, hold deg på hovedsporet og sørg for disse universelle designene som du kan legge inn i appen, du kan legge inn på websiden, er det ikke det du sier? Vi smaler inn sånn. Jo, absolutt. Du lager innholdet ditt sånn at det fungerer for alle. Alle steder. Du snakker om tjenester, det er offentlige tjenester. For eksempel router eller netbank og ting, det er brukt af publikum. Ja. Men når man jobber, er det nogen regelværk om universel udforming for dem, der jobber måske i nogle andre selskaber, for eksempel, og bruge internt IT-system? Dessverre. Vi jobber så hardt med å få fagsystemer og systemer man bruker på arbeidsplassene til å komme under samme regelverk, men det er dessverre ikke sånn det enda. Det har ført til at mange av våre medlemmer har mistet jobben.
Jeg har snakket med medlemmer som har opplevd å måtte sitte og trykke seg gjennom datasystemer bokstavlig talt i blinde, fordi at skjermleseren og talen ikke leser opp noen informasjon. Så det medlemmer måtte lære seg at ja, etter sånn 80 trykk på tabulatortasten, så var det jo riktig tekstfelt for å kunne skrive inn det hun skulle. Og det er jo ikke holdbart. Hvis du teller feil i en gang, da, så er du i et helt feil system. Så det, og det ser vi i Blindeforbundet også. Vi har flere interne systemer, og vi legger jo det som premiss når vi kjøper nye digitale systemer nå, at det skal være universelt utformet. Og vi klarer ofte ikke å finne systemer som vi skal. Så det vi har vært nødt til å gjøre, det er å gå inn i samarbeid med firmaer og si at ja, vi vil gjerne kjøpe systemet deres, men da må dere forplikte dere til å de neste årene jobbe seriøst og betydelig med universell utforming, sånn at våre ansatte kan bruke dette. Så det er noe vi jobber veldig med, og håper virkelig at fagsystemer kan komme innunder samme ordning. Disse assistentene som har dukket opp på disse enhetene, har det blitt gjort ting bedre eller bedre? Jeg har gjort ting veldig mye bedre. Hvis du er 80-90 år, aldri tatt i en telefon, så er det utrolig deilig å kunne spørre Siri om å ringe barnebarnet, eller spørre en Google-assistent når nærbutikken stenger på julaften. I stedet for å da på en måte navigere for mye rundt og finne ut av ting, da. Så de assistentene har vært til stor hjelp. Ja, anbefaler du sånne ting til folk, eller? Ja, det gjør jeg. For det er jo ikke noe, på en måte, altså, innimellom så kludrer han det til og forstår ikke helt hva du mener og sånne ting, men da er det bare å prøve igjen. Som jeg sier til folk, at du får ikke gjort så veldig mye gærent med de. Så, ja. Jeg må tenke mer på sånn personbarn og sånne ting, at du sender ting til Apple og Google og ting, da. Ja, det gjør man. Men samtidig så, altså, vi sier jo at du sender jo fra deg lydopptak som blir analysert. Så det er jo gjerne ikke da man tar de mest sensitive detaljene om ting. Det er jo gjerne for å sende en kjapp melding om at nå er jeg 5 minutter forsinket, eller nå... Andre spørsmål? Personvernproblemer ditt her. Jeg lurte på... Det er jo en forvaltningskatalog, forvaltningsstandarder i Norge, der man har en av dem, så vidt jeg husker, som går på universell utforming. Mm-hmm. Hva vet du, noen som driver forsker på å prøve å finne ut et automatisk oppdrag om noe universalt utformet? I alle hovedsaker kunne måle offentlig sektor for å finne ut om de har fulgt opp kravene sine eller ikke. Mm-hmm. Funker det? Ikke enda. De kan måle det på noen ting, men det er ikke kommet noe system, så vidt jeg vet, som klarer å skjønne konteksten av alle sider. Altså, det er jo mange på en måte websystemer i dag som kan gå inn og sjekke, er det noen overskrifter på denne siden? Ser hierarkiet på overskriftene logisk ut? Men hvis da noen bruker bare fet tekst som overskrift, som er en klassiker i Word, for eksempel, da ser det visuelt fint ut, og så er det fortsatt ikke markert som noen overskrift. Det er noe som systemene ikke har klart å finne en vei rundt, eller at du skal skjønne et brukergjennomsnitt der du skal åpne en meny, og så velge noe, og så trykker du OK, og sånn. Det er på en måte ikke datasystemene har ikke klart å catche hva den skal klage på, da, på en måte, for å få det til å fungere. Ja. Flere spørsmål? Er det bare å kyle ut? Hva er det beste programvaresystemet du vet for blinde? Hva sa du? Hva er det beste programvaresystemet for blinde som du vet om? Jeg synes jo NVDA på PC er veldig bra.
Så det vil jeg jo anbefale. Teste ut. Det det da en skjermleser som vi snakket om i sted. Så tenkte jeg, jeg må vise dere en liten demo til slutt her, fordi i dag så lanserte Apple iOS 16. Det har blitt noe bedre med Apple da. Hva sa du? Blir det bedre eller verre? Eller? Nei, det blir bedre. Ok. De har kommet med en rekke tilgjengelighetsfunksjoner, som blant annet gjør at du kan få hjelp til å finne dører. Når du bruker kamera og denne LiDAR-sensoren på telefonen, så vil den nå bruke tale til å beskrive dørene du går forbi. Så jeg måtte ta en liten demo på jobb da, før jeg i sted. Kart og ute går i gata også. Safari, dobbeltrykk for Realm Mapper. Ja, altså vi har... Dobbeltrykk for å åpne. Vi har... kart-apper, ja, men den klarer ikke å på en måte altså da bruker den ikke kamera, det men det jo visse steder du har fått sånn street view og sånn, ikke sant? Ja. Hvordan har du testet noen sånne ting? Nei, det har ikke kommet noen street view alternativ når man ikke ser, på en måte. Nei, men det jo Google har jo snakket om det i en evighet da, de har flere å ha det i hver sin presentasjon hvor de da har implementert i hver sin byer da. Så da, hvis du er ute og reiser, så kan du jo se New York og diverse andre byer i Street View. Ja, stemmer. Har du testet noen av dem, eller? Ja, jeg har testet dem, men det er jo ikke trengelig når man ikke ser. Nei, men sånn, om de da forteller deg om ting i stedet for... Ja, nei, de gjør ikke det så vidt, altså forrige gang jeg testet det. Ok. Men jeg kan gi dere en demonstrasjon til slutt her, skal vi se. Skal bare finne riktig video, så det blir litt enklere. Ja, kanskje ikke det. Da. Åh, så kult! Ja, jeg skjønner ikke helt hvorfor ikke talen reagerer nå. Den spiller seg på TV-en. Ja, det er fint, men ingen lyd. Det var rart. Da skal vi se. Ja, nå hører dere av en eller annen grunn ikke lyden, som er veldig rart. Men da kan jeg forklare litt, fordi de vil da prøve så godt de kan å tolke dører og gi informasjon om hvilken side av døra håndtaket er på. Den vil gi beskjed om det er en heis, om det er doble dører og så videre. Der tar den en del feil, som dere ser i videoen. Men den gir da også veldig god informasjon om trappoppganger og toalett og sånne type ting, sånn at man slipper å på en måte, virke... Altså gå nærme ting, da. Det er en klassisk svaksynsproblematikk, å måtte gå nærme dører og lede seg, liksom, for å ta øyet opp det skilt, på en måte. Nå så kan man bare ta kamera borti og få høre om det faktisk er herretoalettet man skal inn på. Så det er sånne ting som kom i dag. Leser den opp navnet på personen som har kontoret også? Ja, det vil den gjøre. Så den leste opp førerundsskolen når vi gikk forbi kontoret der i sted. Så det hjelper jo veldig når man skal navigere. Jeg gleder meg til å teste det neste gang jeg skal på hotell, for eksempel. For det tar litt tid å finne riktig romnummer i en gang, når det er dårlig kontrast eller mørk belysning, sånne type ting. Ja. Jeg tror det var det. Så bra. Jeg synes han fortjener en applaus. Christian Thor. Fantastisk å lære. Helt utrolig. Nå kommer dette på video på åpen kanal, frikanalen. Du kan kanskje gå riktig inn i TV-skjermen, ja. Eller så ser det bare ut som en sånn luftstemme. Vi er heldige i NUG, for vi har foredrag hver måned, nesten. Og alle er invitert på å komme med på det. Besøk oss på NUUG.
g.no. Meld deg gjerne inn, for da har vi mulighet til å ha enda flere flotte foredrag som dere har sett på Christian Thon, om universell utforming, andre temaer, om hjemmeteknologi, om datasikkerhet, om universell utforming, og deling av dokumenter, alt mulig som vi driver med, fri programvare, hurra! Så meld dere inn, og tusen takk for fabelaktig foredrag. Bare gjør det, ja, ja.